jævla dyrt her, da. Fy faen. Hva? 5 millioner. Hus? Ja. Wow. I området her. Den er forskjellig type. Det er så gammel driterhus til 1,9 millioner. For det fyrstedet. Du får helse, frys luft. 1,1 millioner. Fin natur. Billigest er 1,1 millioner. Faen, så kjøper jeg for å la oppi her da.